Tusen takk skal du ha. Da er neste på listen norske billedkunstnere. Kjære familie- og kulturkomité, mitt navn er Geir Egil Bergjo. Jeg er styreleder i Norske Billedkunstnere, og jeg representerer 3000 medlemmer. NBK har levert, først vil jeg takke for at NBK har fått anledning til å delta på høring. Vi har levert et høringsnotat med 3 merknader. Kort oppsummert. 1. Styrke utstillingshonorarordningen med 10 millioner, samt innlemme alle visningssteder med varige driftsmidler fra staten i ordningen. 2. En stor del av norske kunstneres aktivitet foregår på mindre og mellomstore visningssteder uten statlig driftsstøtte. Regionale prosjektmidler for visuell kunst er en søkbar ordning for kunstnere med utstillingsavtale. Vi ber om at ordningen blir styrket med 5 millioner. 3. Oppjustere beløpet for statens arbeidsstipend i tråd med rammen for siste lønnsoppgjør i staten, samt endre forskriften for regulering av stipend. For 2023 vil dette bety en økning på 3 millioner i forhold til regjeringens foreslåtte budsjett. Vi forstår at det er krisetider, og vi forstår at budsjettet må være stramt, men budsjettet for 2023 tar mål av seg å være et omfordelende statsbudsjett, uten at dette gjenspeiles i kunstnerøkonomien. Kunstnere i det visuelle feltet har en dokumentert snittinntekt på under 370 000. Som enkeltpersonsforetak bærer kunstnere økonomisk risiko ved produksjon av kostnadskrevende utstillinger, kostnader som påvirkes av inflasjon. NBKs 3 merknader utgjør til sammen 18 millioner. Et beskjedent beløp på statsbudsjettet, men fordelt på kunstnere med utstillingsavtale som skaper utstillinger på offentlige visningssteder i hele landet, vil 18 millioner utgjøre en stor forskjell. Kultur- og likestillingsminister Trettebergstuen talte i september på UNESCOs kulturpolitiske verdenskonferanse i Mexico. Konferansen vedtok enstemmig en deklarasjon med oppfordring om å styrke kulturpolitikken i hele verden. Vega etterpå lanserer hun et anemisk kulturbudsjett i Norge. Vi billedkunstnere er lei av at faget vårt blir behandlet som kakepynt, og at kunstens betydning i samfunnet kun blir understreket i festtaler. For oss som arbeider med å skape kunst, er det ikke ord, men handling i form av forskriftsendring og økte poster i statsbudsjettet som vil bedre våre rammevilkår. Kjære medlemmer av familie- og kulturkomiteen, som folkevalgte er dere i posisjon til å påvirke og gjennomføre disse endringene.